Gabriel! Komm, du Backe! Gabriel! Sentral her. Det er jenten som skal plukkes opp på Byåsen. Lagmann Lindbos V28. Noen i nærheten? 221. Jeg tar den. Den er grei. Jeg skal til Rema 1000 Bromstad. Bromstad skal bli. Hei. Hei. Hvordan går det med deg? Hæ? Hvordan har du det? Jo, jeg har det bra. Enn du? Det går mye bedre nå. Det er lange dager da. Er vi på jobb? Det er jo bra. Jo da, det er tungt, men det er mye bedre nå. Godt å høre. Det er noe jeg må si det. Ja? Jeg vet ikke hva hun sa til deg. Jeg vet ikke hvordan jeg skal... Jeg vet ikke hvordan jeg skal si det. Han forteller meg ingenting. Jeg vet ingenting. Har du ikke lest det? Gabriel forteller meg ingenting.
Når jeg ser den i øvnene, så vet jeg at det er noe som er gærlig. Men jeg må vite det her. Du må åpne øynene dine, Henry. Du kan jo ikke leve sånn her. Det lille han forteller om deg. Hva er det som skjer? Vær så snill, du er nødt til å fortelle det. Nei. Kan du ikke fortelle meg det nå? Jeg må få vite det her. Nei, Sunne, vær så snill, ikke gå. Du er nødt til å fortelle meg det her. Sunne, vent! Dra hjem, pappa. Jeg må gå. Gabriel! Kom tilbake! Gabriel! Gabriel! Forlater deg ikke.
fikk jo ikke tid til å si farvel. Thank you.